dig lige vagt, for er der nogen, som kommer til at overleve? Jeg vil se, vi har med den der giftmop. Nej! Og gifta vatten vil flamma ut over gården og drukna alt som kryper og går. Jeg vil se, vi har med den der blomsterkanne. Alle gårdens vegetarianere vil bli fordrevet fra innsiden av munnslopp og mandel. Og så er det vaffel i lomma.